Nå har jeg vært ute og handlet, og jeg har kjøpt sånn. Vi må det fordi at hundene markerer så mye, og sånn til Amelia. Altså de to eldste. Og så har jeg kjøpt noe, altså Hubba Bubba vet jeg at det er veldig godt. Og det lukter så godt. Og så Nudge. Det skal jeg smake på. Jeg har aldri smakt det. Og Sour Patch Kids. Så det blir veldig spennende. Og så har jeg fått sånn Nudge. Så det blir veldig gøy å smake. Ok, nå skal jeg teste produkter. Denne her. Denne her. Denne her. Og denne her. Så det blir utrolig spennende. Jeg kjøpte det på Telemark Bokhandel i Notodden. Ja. Og de rådde meg til å kjøpe de også. Og, eller at de var veldig gode. Da. Jeg har ikke smakt på dette her før. Og det lukter veldig godteri. Jeg tror ikke jeg tør. Ok. Oi! De var veldig gode. Nam! Jeg trodde ikke de var så gode. De anbefaler jeg veldig. De tror jeg gir sånn 4, 5 av 6. Altså, jeg kommer til å kjøpe det igjen. Og så tror jeg prøver denne her. 90 kalorier. Jeg kommer ikke til å spise hele denne her. Med en gang, liksom. Men den smaker best. Den var dritgod. Jeg anbefaler å kjøpe denne her. Å, herlighet. Litt sånn sur. Men veldig, veldig god. Og igjen, man får kjøpt dette her. Dette er ikke sponset. Så, ja. Og så finnes det sånn i gul også, som den skulle få tak i. Hvor herlig. Den var veldig, veldig god. Det er liksom sånn helt ærlig så har jeg ikke smakt noe lignende, liksom. Ikke spist den nå. Det tar liv. Også denne. Mange farger. Da velger jeg rosa. Oi.
Det var et veldig surt. Veldig godt kjøp, egentlig. Jeg anbefaler alle. Det står jo at det skal være surt. Alt gir jeg 5 av 6. Kanskje en sterk 5 råd. Så anbefaler å kjøpe. Her produktene.